Tyler Henrich. Hun er bare 19 år gammel. Hatt en veldig fin sesong. Tre i Oberstdorf. Så har hun også en femteplass denne sesongen. Og sjette best i dagens prøveomgang. Kommer fint ut, er tøff. Og det er det beste opp her av Tyler Henrich. Helt annen klasse enn de som har vært utfor så langt i konkurransen. Mye mer vilje. 127 meter. Ikke noe å si på forholdene her heller. Det er tunge forhold for Tyler Henrich. Skal ta en soleklar ledelse. Fullt fortjent her og for en jente. Ja, imponert over de kanadiske jentene. Hadde jo Pretoria oppe. Tyler Henrich fra Kanada. Sara Henriksen fra USA og Sara Takanashi. Det er de som står igjen. Og Tyler Henrich er vel den største overraskelsen. Men hun er en hopper for fremtiden. Kanada har fått fram en ny storhopper, for hun er på pallen her, Tyler Henrich. Strålende hopp her i finaleomgangen. 123,5 meter. Samme lengde, eller en halv meter faktisk lengre enn Daniela Jiraska-Stolz. Skal ha høye stilkarakterer her. Selv om landingen kunne vært bedre. Men dommerne har ikke fått med seg at det er litt juksenedslag, for hun får 17,5 og 2 ganger 18 og 250,4 poeng og ledelse. Arshi, hun vinner. Var nummer 4 i VM. Men her viser hun styrke og blir den mest vinnende denne sesongen. Så hun klarer ikke å slå Daniela Jiraska-Stolz i sammendraget. For Daniela Jiraska-Stolz, hun tar femteplassen i dag og leder jo hele med 89 poeng. Men det ble jevnt, og det ble ikke noen store differanser på jentesiden i verdenscupen totalt sett. Men også kanadiske Tyler Henrich gratulerer vi. Tar tredjeplassen i dag. Ja, Tyler.